vil du bli snivel, snabel, snivel glad. Hei på deg og tralala. Bli med Fantorangen i dag og bli snivel, snabel, snivel glad. Snivel, snabel, snivel glad. Se på alle grønnsakene mine. Jeg kan et rim om grønnsaker. Vil du høre? En tomat på mitt fat. Paprika, det er bra. Agurken blir min pannelugg. Poteten sier ugg, ugg, ugg. Oi. En blomkål på mitt øre. Og en gulrot i et snøre. Jippi! Nå skal vi leke en lek, Eddie. Se godt på disse tinga. En bamse, en potet og en en smokk. En gang til. En bamse, en potet og en smokk. Og nå skal jeg ta bort én ting, og du skal gjette hva jeg har tatt bort, Eddie. Du må sitte her, Eddie, og så må du ikke se. Sånn. Og nå tar jeg bort én ting. Sånn. Sånn. Ser du hva jeg har tatt bort, Eddie? Hva var det som lå i midten? En bamse, en og en smokk. Husker du det ikke, Eddie? Jeg skal hjelpe deg, jeg. Det er noe som er rundt og veldig godt til middag. Det var denne poteten! Jepp! Se på meg! Jeg har pynta meg med poteter! Er jeg ikke fin? Poteter, de kan brukes til alltid. Ja. Jeg elsker poteter. Nå er det slutt. Vi ses i morgen. Ha det bra til deg. Ha det bra til meg. Ha det bra, sjøbanan.